réveillé, tu crois, ton feu. Ah bah, hos det hele, da. I lost my fucking cat. His name is Trip, but he's a bitch and doesn't respond to it. But I love him and I still want him back. Nej, det var sån här poster. Bitch, what the fuck? Det var sån, det var sån en dude som hade missat katten sin. Han bara sån, han heter Trip, men han, jag kan inte reagera på det. Han är går stygg egentligen, men jag vill ha han tillbaka. Så ring mig hvis du finner han. Ja, ja. Smoothies. By the way, I'm old. Yes, smoothie. Best meat. Best meat. Smoothie. Ja, så det var. Hade inte jag sagt. Jag likar den här. Do you smell it? That smell. That smell is a kind of smelly smell. The smelly smell that smells. Smelly. Smelly. Jævlig bra. Jeg satt i klassen, og så bare så det bildet, og så begynte jeg å lese han. Jeg bare, can you smell it? That smelly smell. It smells like... Og Morgan bare så kjøpt, Fredrik. Jeg bare, that smelly smell. Can you smell it? Jeg satt ikke og leser det over i rommet. That smelly smell. That smells. Smelly. Jeg bare husker, Marius sa det for sånn sykt lenge siden. Han bare sa sånn her drone og bare, can you smell that smelly smell? Og så kommer du tilbake med den nå, og jeg bare, uff. Så det der han hadde vi fra. Åja, jeg visste ikke det. Jeg visste at det kom fra SpongeBob, men altså, det var ikke noe sånt. Jeg hadde sett noe meme før. Jeg lager session nå. Og jeg hadde på å lage session også. Espen, du skal ikke gjøre det. Jeg klarer å snakke om ikke det. Neida, kjell. Jeg kan snakke for deg. Ja. Skal jeg ta på den Google Translate? Ja, det er min greie. Det er min greie. Du, det var noen stemme, men ikke... Det var ikke stemme min lenger. Det hadde ikke stemme. Ja. Stemmen bare... Puff. Ja, men det hadde faktisk ikke stemme. Det ble trist. Det er en trist dag for meg. Skal du fortsatt? Need that stemme. Damn. We all need that stemme. Aspen, join min session. Nå, faen, jeg lager en session. Ja, men altså, jeg har liksom spawnt og alt sånt. Det smelter sånn. Nei, altså. Smell. Ja, stein, saks, papir på tre da. Du bare sier stein, saks, papir, du bare skriker ut, ok? På tre, så skriker vi ut noe, ok? 1, 2, 3, stein! Ok, papir! Hva faen, det der var alt, bro! Hæ? Boy, du sa papir sånn 2 sekunder etter jeg sa stein. Det er sånn falsken. Nei, nei, Toby vittne! Aspen, for real! Det var sånn, stein! Det var sånn også, faktisk. Aspen, altså... Hva feiler det? Ikke det at ikke jeg skal innrømme at jeg tappte, men det var veldig delayed, altså jeg antar at jeg ikke tappte. Det var rematch, det. Ok, altså, rematch. Det er jeg som sier 1, 2, 3. Ok. En... Får ikke bare Toby kan... Ok, Toby, si du! Si 1, 2, 3. På 3 sier vi noe, ok? Ja. 1... 2... 3... Saks! Saks! Aaaaai! Det var begge saks. Ja! Ok. Toby, nå... Dos... Tres... Stein! Saks! Aaaaai, jeg vant! Og du så det etter 2-5 sekunder etterpå. Jeg sa det før deg, din boys! Nei, gjorde du ikke. Jo, jeg sa det før deg. Jeg sa det da lenge før deg. Eller, ok, kanskje ikke så lenge, men jeg sa det før, Toby, sant? Det var helt likt egentlig, eller noe sånt da. Interessant. Men jeg vant. Transition, man! Nei, du vant ikke en dårlig tape. Buster 3!
Først og heng deg sånn. Det var liksom, what? Det er liksom du som egentlig sa bare, ok. Åh, oh, jeg dør. Nei, ja. På joint session med oss, man. Nei. På satt deg under bryr oss, man. Nei, jeg tatt ikke. Jo, du gjorde det. Nei. Jo. Jo. Nei. Jo. Jeg har dette på klipp. Skal jeg virkelig laste det opp på YouTube-kanalen kun sånn du kan se og høre det? Nei, men jeg tatt ikke. Fettig. Nei, jeg er en dårlig taper. Nei, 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 jeg er en dårlig taper. Asper, du taper, det er bare innrømme det. Ikke bør om deg! Jeg står så oppi! Jeg er vant, og du bare, nei, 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 nei. Du, det var delay! Toby, det var skikkelig delay, sant? Første gangen, når jeg tappte liksom. Da sa jo du sånn på pir etter sånn 50 år. Og det var no joke. Jo! Ja, det gjorde du også. Men så, når det kommer deg, du bare, nei, jeg bare... Greit, skal jeg ta klipper, du? Så vi hører. Ok. Greit! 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 Fordi det måtte virkelig komme til dette.